Jeg vil begynne med å takke statsordfører for utmerket samarbeid om innstillingen. Norge har jo med sitt kraftpotensial muligheten til å arbeide raskt mot et betydelig kraftoverskudd. Kraftoverskuddet må være større enn vi tidligere har forutsatt, nettopp fordi miksen i vår energiforsyning vil være avhengig av energikilder som ikke er så pålitelige som vannkraften, fordi de kommer fra sol, de kommer fra vind, og de svikter oss ofte samtidig. Samtidig så er det et paradoks at de som er størst tilhengere av statsintervenering og statsplanlegging, nettopp står overfor en samfunnssektor som er så totalt dominert av stat og litt kommune. Fordi det er gjort dårlige vurderinger som ligger bak at forsvaret for folks økonomi nå går via bostøtte, sosialhjelp og spesielle grupper som man gjerne vil tilgodese. Det er jo siste forsvarslinje. Vi burde jo hatt et kraftoverskudd for lengst, også fordi vi visste at vi i større grad måtte fase ut petroleumsenergi og gassenergi på et eller annet tidspunkt. Nå er det altså, og jeg er også enig i at det er Putin som har satt i gang de siste prishoppene, men i et lengre perspektiv så vil vi allikevel vært der vi er nå, og det kan også ligge en betydelig læring i dette. Samtidig så må det også investeres mye mer i overføringslinjer fra nord til syd. Det er ikke politisk akseptabelt å ha 5 så forskjellige prisområder. Og jeg håper også at de involverte statsråder følger med i om alle aktører nå har de rette insentiver for ikke å utnytte visse flaskehalsinntekter som de kan få av at det er for lite overføringskapasitet mellom nord og syd. Statnett nevnt i denne sammenheng. Så vil jeg også si til de som er store tilhengere av maksimalpris, de som er for maksimalpris i dag, de må innse at da snakker de for rasjonering i morgen. De har altså ikke noen farbar vei ut. Vi må bygge oss ut av denne situasjonen, og en del må nå varme seg i bålet av kjepphester som brenner. Det ser man jo også i Tyskland, hvor man nå endelig har tatt fornuft og levetidsforlenget til 14. april, 15. april 2024, de 3 gjenværende, igangværende kjernekraftverkene. Så det er flere som nå må se realiteten i øynene, og det er også en del utenfor våre grenser som skal gjøre det.